Den lyder tittelen Senoritataturatatei. Jeg traff i mine unge dager en sjømann som var fra Sandefjord. Ja, de var jo det på den tiden. Han sang om kjærlighetens plage med disse sørgelige ord. Senoritataturatatei, du skjønne blomst ifra Havanna, Carmen sitte en tur med deg om hjem til Sandefjord og Anna. Vi svingte oss i tangodans i Rømme og i Carioca. Du stjal mitt hjerte sinnesans og lommeboka mi og klokka. Senoritataturatatei, nå er det slutt på herligheta. Carmen sitte, du surra med meg, jeg drukker mer på kjærligheta. Jeg tapte lykken på min vei, en glade aften i Havanna. Og senoritataturatatei, jeg glemmer aldri deg. Så følg bare med på VG-lista topp 20 neste sommer, for vi har altså store planer for denne lille trudelutten.